Vending venstre. Det blir kloke på neste vending. Ikke det, det er høyrekjøring. Vakkert. Mer fart. Fy, Camilla. Flott anbruk, Marit. Løper veldig fint teknisk. Så bra, du er en skikkelig motivator. Ja, men du løper godt teknisk. Fint avbruk, sa Marie også. Prøv å se på foten dine. Det ser ut som... Det ser ut som det er på det gamle. God gamle. Jeg kan ikke se... Ja, jeg kan ikke se noe. Nå kommer Erik. Han jobber teknisk. Ja. Du må ikke la han bergenser stikke av gårde nå. Det er for tidlig. Er det David? Du ligger og lurer litt. Det er bra. Nå har trollen begynt å virke, ser vi. Nå ser han stikker fra den gruppa bak her. Han har tre sultne ulver. Lutfisk, Kurt, Erik. Kato ligger og lurer bak der. Kommer Camilla. Du også fint avbruk, Camilla. Du drar det fint opp. Lett på foten, skal du få se. Der kommer igjen, Camilla. Det er konstant avstand. Så jeg er akkurat samme avstand nå, nøyaktig. Kjører jeg akkurat lik fart begge to. Nydelig. Fin igjen motor. Helt opp, Erik. Vending, vending, vending. Yes! Nydelig.